Ringen Camping oppleves uforklarlige hendelser. Det er midt i januar, og jeg er på vei til Gausdal. Åndenes makt har blitt kontaktet av et samboerpar som for 1,5 år siden kjøpte en gammel enebolig med tilhørende campingplass. Det tok ikke lang tid før de fikk høre at stedet de nettopp hadde flyttet til skulle være hjemsøkt. Helt sikkert bare rykter på bygda, tenkte de. Men det tok ikke lang tid før de merket at det kanskje var noe i ryktene allikevel. Og etter hvert ble det så plagsomt at de ikke så annen utvei enn å invitere meg. Gausdal kommune ligger i Gudbrandsdalen, 20 kilometer vest for Lillehammer. Gausdal er et yndet sted for skiturister og jegere, og med sine mange utsiktspunkter kan man se helt til Lillehammer. I den vestre delen av Gausdal finner vi Ringen Camping. For 1,5 år siden flyttet Tommy Bakken og Maria Håheim Larsen hit med sine to barn, og overtok driften av campingplassen. Det som var veldig spesielt med den plassen her første gangen vi kom, var liksom utseende. Du følte på en måte velkommen når du kom inn i gårdsplassen. Det var mange fine bygninger og et fint gårdstun. Bygningene fortalte om merkelige hendelser som skulle ha foregått på stedet de hadde overtatt. Det er jo folk som har sagt at ok, nå har dere på en måte flyttet inn i et spøkelse, ikke spøkelseshus direkte som de har sagt, men altså at det er ting som skjer i huset her. Det var en nabo som fortalte at det var noen som hadde bodd her som har fortalt om tallerkenene som fløy gjennom lufta. Er Tommy og Maria disse historiene som gamle rykter? Men under opppussingen begynner Tommy å frykte at det kanskje kan være noe i dem likevel. Jeg beskyldte jo Maria for at hun drev å brydde bort redskapen min, og det som var det var at hver gang redskapen ble borte, så kunne jeg gå ned i kjelleren, og så fant jeg den sånn slengt nede på gulvet et eller annet sted nede i kjelleren. Men det var ikke meg, så jeg måtte jo stå hardt på mitt at hvis jeg vet at han skal bruke hammeren, hvorfor skal jeg i all verden slenge den i kjelleren? Det låter ikke rett i mitt hodet. Og hvordan kunne du være sikker på at du ikke hadde tatt med deg det i vannvare når du gikk ned der? Altså, jeg gjorde det nesten som en stikkprøve på en måte. Fordi jeg vet at når jeg skulle hente redskap, så fant jeg frem for eksempel en hammer. Så la jeg den fra meg, så jeg visste at den lå der. Og så gikk jeg inn i rommet igjen og skulle finne noe annet. Når jeg da kom tilbake og hammeren var borte, da begynte det liksom å så skjønne da at ok, her er noe som ikke stemmer. Ja. Og når det ikke, altså jeg var til og med alene hjemme, så det var kun jeg i huset, og fortsatt så forsvant hammeren, og da måtte jo være noe som foregikk. Er det en spesiell plass til å hamne på da, nede i kjelleren? Det er en spesiell plass til å hamne, ja. Midt på gulvet. Hvor mange gjenstander har flyttet på seg? Altså, hvor mange ganger har dette skjedd? Jeg har ikke tall på det. Er det titals ganger, eller? Titals er det. Det er mangfoldige ganger. Ellers da, Tommy, nede i kjelleren her, hvordan er det? Bortsett fra at det er lavt under taket, hvordan er det å være her?
Det er egentlig veldig ubehagelig å være nede i kjelleren her. Sånn som jeg sitter ved og gjør jobb med den gjeddesaga. Mm. Når du kommer ned på huk sånn, mm. så blir det omtrent som noen som legger seg over. Du liksom får tyngde av en person ned. Du blir trykket ned mot saga sånn på en måte. Å, si det. Så det er en ubehagelig følelse når du sitter nede her og driver og jobber. Altså, du har følelse av at du er en eller annen som fysisk presser deg mot gulvet, altså? Mm, det er det. Hardt, eller? Det er liksom sånn at det føles som du har liksom tyngde av en ganske bra tyngde av en, nesten av en mann, faktisk. Du driver jo med livsfarlig verktøy også. Man gjør det. Så det er liksom, du sitter liksom med små marginer der når du sitter med det sagbladet som går, og det føles også at du har noen som sitter og trykker opp på ryggen din, så det er litt sånn skummelt. Hva er det her inne? Det er en plass som har pryser og sånne ting. Men det her er vel egentlig det mest ubehagelige rommet egentlig, nede i kjelleren her. Her er omtrent som du møter en kald vegg når du går inn. Ja, det synes jeg faktisk det var, men så tenker jeg at det er 25 kuldegrader ute, og jeg vet ikke, det trekker kanskje fra vinduet her. Det kan være litt trekk der, men du merker det til og med på sommeren også, at det er liksom sånn at når du kommer inn i det rommet her, så er det liksom, det er en annen tilværelse å komme inn i. En svært spesiell hendelse med et nøkkelknip og en campingvogn feide all tvil til side. Dette stedet var noe helt for seg selv. Ja, her er den berømte campingvogna. Her er campingvogna, vet du. Her har vi de nøklene der. Den brukte jeg også å låse meg inn i huset med, for å hente den nøkkelen der, som heter campingvogna. Ja. Så gikk jeg inn og hentet campingvognøklene, og nøklene til huset står fortsatt i døra. Campingvogna, og da lå de nøklene der inne på sofaen på venstre siden. Og det var de eneste nøklene som fantes som var på campingen her når jeg var hjemme alene. Det var de nøklene der som sto i døra der. Ja. Jeg hører jo hva du sier, men det er jo helt umulig å tro at det er sant. Ja, det er jo liksom ikke akkurat noe lite nøkkelknipp heller, så det er liksom en masse som skal flyttes fra borti der og helt borti campingvogna her. Så, og gjennom en låst dør på campingvogna også? Ja. Første tanken min var vel det at jeg begynner å bli smårar i huet egentlig, eller hva er det som egentlig skjer? For det her er praktisk talt ikke mulig. De har reist 60-70 meter fra huset der borte. Mm. Og havner der. Det er på en måte ikke noe sunn fornuft i det hele tatt. Og vi begynte å få litt dårlig tida, og jeg fant ikke nøklene. Vi lette både høyt og lavt. Jeg hadde jo letet etter nøklene også her. Oppi sko og sjekket litt og sånn. Så tenkte jeg at vi får heller få nabodammen til å skysse oss. Så jeg tok av skoene og tok på meg de. Og da blir man jo litt oppgitt, for jeg burde jo ha lagt merke til det. For hvis jeg satt skoene oppa, så burde jo skoene ha stått litt sånn, og jeg burde jo ha hørt det når jeg holdt på å lete. Ja, og du leter i fortvilelse da, kanskje, tenker jeg, gjennom alle skoene som står her. Det gjorde jeg, selvfølgelig. Eller ikke i stua er paret spart for disse mystiske hendelsene. Her er det TV-en selv som bestemmer hva familien skal få se når. Den TV-en der, den er jo helt ny. Den er 2 måneder gammel. Jeg har vært inne på service 2 ganger. Det som skjer er at den begynner å gå inn i menyer.
Og plutselig så kan den rase gjennom en hel drøss med menyer i løpet av 2-3 sekunder. Man kan gå inn på internetsider, man kan gå inn på Skype. Plutselig kan du sitte her og se bildet av deg selv. For da har du kamera som tar bildet. Du vet kameraet er toppen på den, ja. Kameraet der, som holder øyet med oss. Hva sier leverandøren når du kommer med TV-en, eller når du har kommet med den to ganger? Altså, er det gjort noe med den nå, eller? Nå, siste gangen jeg fikk den tilbake, så fikk jeg bare beskjed om at det er ikke noe feil med den. Den har stått på test hos oss, og det har ikke vært noe feil med den i hele tatt. Når den kommer på plassen sin på veggen her i huset, så begynner den å tilte. Ja, det gjør den. Så det er likens med sånn som PC-er og sånn nå, telefoner, smartbrett. I løpet av det halvannet året paret har bodd her, har uvanlig mange elektriske artikler enten blitt ødelagte eller er skiftet ut. 4 TV-er, 4 bærbare PC-er, 1 PlayStation, 3 skrivere, 1 induksjonstopp, 2 oppvaskmaskiner, 1 vaskemaskin, 1 digital tuner, 2 brystpumper, 3 babycaller, 2 nettbrett og hele 5 mobiltelefoner. Men når du kommer ut herfra med deg, altså hvis du har med deg et eller annet sted hvor dere er, oppfører det seg ordentlig da, eller? Ja, fungerer det. Så det er jo bare når det er her inne at det begynner å krangle, og at det dukker opp uforståelige feilmeldinger. Kamera på telefonen også, det vil ikke fungere hos meg her. Nei? Det er en helt ny telefon, for den fikk jeg i julegave. Så. Men oppå, utenfor døra så går det fint? Eller? Ja, jeg har ikke opplevd noe feil med telefonen utenfor døra, men her? Nei. Men fenomenene begrenser seg ikke bare til boligen og campingvogna. En av de 5 campinghyttene kalles med rette Gammelstua, og helt uavhengig av hverandre forteller flere av gjestene den samme historien etter en natt eller to i de 200 år gamle sengene. Vi har jo mye turister der som leier hytta. Mesteparten kommer jo bort til døra hit, og så stopper de der, og så sier de at her vil ikke jeg bo. Og så snur de og går ut igjen. Andre er liksom det at de har hørt at det har vært folk som har kommet gående innover fra gangen og innover i hytta her, men som har ligget og sovet i senga her, har de gjort. Og også hørt det at det har vært banket på vinduer. Og vi har også tatt og sjekket opp det, for det var kommet nysnø. Sist det var noen som nevnte på det, så vi sjekket om vi så noen fotspor ut her. Det var ikke noen fotspor eller noen ting i snøen. Nei. Da hadde noen gjester ligget her og hørt at det banket på vinduet også. Mm-hmm. Og dette forteller de helt uoppfordret. Det er ikke dere som har fortalt om at det spøker her, skjønner dere. Så. Neida, nei. Vi har ikke sagt noen ting. De forteller opplevelsene sine selv. Har noen av dere tatt en natt på senga her, eller? Nei, takk. Nei, takk. Det har jeg aldri trodd på noen gjenferder tidligere. Hadde folk sagt for eksempel at jeg skal være med på åndenes makt for 1,5 år siden når vi kjøpte huset, så har vel jeg mer eller mindre ligget langflat og ledd av det. Men altså nå etter hvert så må jeg på en måte bare innse at faktisk så finnes det ting som vi kanskje ikke kan styre med. Det er ikke bare én gjest, men flere som har fortalt om lignende opplevelser. Dessuten har søsteren til Maria sett konturene av en skikkelse i soveromsvinduet til Maria og Tommy. Hun mente det at det sto noen oppe på soverommet hos meg. Hvor er det? Oppe i vinduet der. Det øverste? Det store vinduet der. Da gikk de i gardinen og så det lys på rommet. Og når vi gikk inn i huset, så gikk vi opp og sjekket, da var lyset av. Det var ikke noe. Det var ikke noen der da. Følelsen av å bli iakttatt melder seg også på innsiden av dette vinduet.
Til å begynne med så trodde jeg at jeg hadde drømt. Mm-hmm. Så jeg sa ingenting til han Tommy om det. Før at han en morgen sa det at han slo en spøk og spurte om at du så du han mannen som sto opp med senga i går i natt. Og ja, det hadde jeg jo da gjort. For du har også sett den? Jeg har sett samme mannskikkelsen som står sånn som du gjør nå, ja. Og likeens ved vinduet her også, så har vi sett en litt kortere dame. Ganske fyldig dame. Og det var faktisk så på at du så siluetten av det når det kom en bil. Så så du faktisk siluetten, altså sånn at det var på en måte... Jaha, så hun skygget for lyset? Ja. Det var når jeg var alene her. Så jeg sendte en liten spøk til Maria og sa at jeg hadde damebesøk her i helga. Den 9 måneder gamle datteren deres reagerer også på et eller annet ubestemmelig. Det virker som hun ser noe som er usynlig for alle andre. Barnet liker seg heller ikke på rommet sitt, og foreldrene har gitt opp å prøve å få henne til å sove der. Og en kveld Maria er alene hjemme med henne, skal hun få oppleve noe som gjør voldsomt inntrykk. Ja, og de minste ungen min hadde lagt oss. Vi hadde lukket døra til soverommet. Vi var helt alene i huset. Og så hørtes det ut som det var noen som ramlet ned trappa. Vi var ikke så veldig tøff, men jeg er jo nødde å gå og se. Jeg har det jo ikke så veldig bra akkurat da. Jeg lurer jo veldig på hva er lyden, hvor kommer den ifra? Er det virkelig noen der nede? Men det var ingen i huset. Og jeg var også nede i kjelleren og sjekket. Fordi at jeg tenkte det kunne være støvsugerslangen som hadde falt ned eller noe sånt. Men det var ikke det. Å bo i det huset her, og slik som det er nå, er egentlig helt uholdbart. Så vi må finne en ordning på det og få bort det negative huset. Ellers må vi faktisk selge det og heller kjøpe noe annet. Hvis det her fortsetter, eller at det blir verre, så kommer vi til oss her. Lille Bendris kommer til Vestre Gausdal og ringer camping. Som vanlig har hun ikke den fjerneste anelse om 18 kuldegrader når vi ankommer. Ok, hit er det vi skulle. På en campingplass på denne tida av året. På denne tida av året, ja. 25 kuldegrader. Ja, jeg tror vi skal drøye med å slå opp teltet. Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Her er jo flere enheter også her da. Her er jo mange campinggjester og ikke sant, moderne mennesker som sikkert har det litt hyggelig. Som kanskje blir avbrutt. Nettopp, akkurat. Litt i det hyggelige. For det vil ikke han ha noe av, eller er det? Nei. Vi flytter oss inn i boligen hvor Lilly kommer nærmere mannen hun fornemmet i gammelstugge. Dette er en kar sånn i, kan vel være en 65-70. Skjeggstubba, grå skjeggstubba. Han kan være fra århundreskiftet, og han kan være fra 30-40 årene. Det er litt vanskelig å si, for det er litt sånn vadmelsbukse og ja, kledd veldig enkelt da. Står på mi tomt. Står på mi tomt. Ja, vel. Det må det jo være noen som har hatt tilhørighet her.
Jeg får inn et navn, men du vet hvor dette med navn. Jeg er skeptisk til det da, om det kommer fra min tanke. Oddmund. Oddgar, Oddmund, Oddgeir, Oddgeir, Oddmund, Oddgar. Flere stavelser i navnet, er det sånn du oppfatter det? Det er som om denne mannen var i sine gode velmaktsdager da, var perfeksjonist og ting skulle være sånn som han bestemte. Det er som jeg får opp informasjon at han var ute for en eller annen form for ulykke, han ble skadet i en form for ulykke, som satte han tilbake. For jeg får opplevelsen av å være litt hjelpeløs, og at det er en veldig vanskelig opplevelse å ikke kunne styre og dirigere, men være avhengig, ta imot hjelp. Hvilke årstall var det som ble preget inn i gravstenen hans? 1884 kom, men kan det være fødselstallet hans? Men sjekk 1884. En kvinne med et barn på hofta. Altså, du vet, du står og holder den på hofta. Hun er slank, hun har mørkt hår, hun har bølge i håret. Sånn, om det er permanent eller om hun har naturlige krøller, men det ligger sånn i bølge. Og hun har en småblomstret kjole som går ned på leggen. Og jeg tenker jo sånn i 40-årene, ikke at hun er i 40-årene, men rundt det tallet utifra kjolen og håret da, som jeg ser. Og hun står der på en måte, hun har ikke gitt min verke noen fornemmelse av emosjoner, men hun var plutselig, hun fylte sinnet mitt. Og med dette barnet. Så det er liksom de første tingene som har begynt å komme inn så langt. Ok. Lilly beveger seg så opp i andre etasje, der alle soverommene ligger. Lavt under taket. Ja, skal vi se. Er det en elv der nede? Ja. Ja. Det er det. Ja. Akkurat. Jeg får sånn... Nei, jeg vet ikke. Jeg fikk bare sånn tømmerfløyting. Jeg vet ikke hvorfor, hvor det passer inn, men... Får det en litt sånn i forbindelse med denne personen? Om det var noe han muligens kunne også ha jobbet med. Igjen så får jeg denne opplevelsen av at vedkommende har et eierskap, eller føler et eierskap, eller man er på hans tufte, som han opplever det. Min seng. Det er min seng. Ja, det skal være interessant å sjekke med vedkommende som sover i denne senga. Og de føler at noe legger seg midt mellom dem. Nei, jeg har våknet flere ganger til at jeg har sett skyggen av en mann. Han er irritert og styrer med masse ting. Men det er akkurat som om det kommer inn noe rundt denne kvinneskikkelsen. Jeg får en Å, og så er det om det Åsta. Åslaug Åsta. Men Åsta, Åsta. Jeg er ikke sikker på om de to var et par, men hun kommer. Og så er det igjen dette med dette barnet. Hun vil ha barnet. Ok? Det er noe med savne barnet. Passe på barnet så barnet ikke går i elva.
Og da tenker jeg litt at det skjedde noe med ditt barn. Siden det er så viktig å passe på. Jeg har veldig lyst inn på barnerommet og se hva jeg senser der. Igjen så får jeg nærvære av kvinner. Og som om jeg kan sense at hun bøyer seg over barnesenga, og når barnet gråter, at hun gjerne vil trøste det. Men hun klarer ikke å trøste det. Han gjør sånn. Om her er noen felt. Snurrevippa nymotens fanteri. For jeg en setning som kommer. Hun rister på hodet at det kan nok ha med TV å gjøre, eller dette her som nei. Den TV-en der, den er jo helt ny. Og plutselig så kan den rase gjennom en hel drøss med munnyr i løpet av 2-3 sekunder. Det er som om han gir meg en følelse av at TV forstår han. Oh, ja. Han kan kommunisere med det. Kommunisere med det? At han... Ja, som om han kan kommunisere med det. Han bruker det som en kanal, eller? Ja. Det er jo ofte en måte å gjøre noen oppmerksom på at hei, come on, jeg er her. Og hva nå enn beskjedene er. Går Lilly ned i kjelleren. Her er det, akkurat her inne er det som å bli slått under knea. Her var en sånn litt sånn markant matthetsfølelse, og liksom, du blir tynga. Den kjente jeg ikke oppe, den kom her. Og så er det, jeg vet ikke hvorfor det kom opp i sted også, men jeg sa ikke noe om det. Men det er menn som er kledd i hvite kjeledresser, sånn at de på en måte går i ett med snøen. Og de lå på en måte på bakken, og det, om det var en utpost eller et eller annet, de vokta. De er oppover jeg tittet ut i vinduet og ble veldig opptatt av det fjellet som ligger bak her, men det bildet jeg fikk var så veldig annerledes. Nå er det jo moderne, men at det var tomt der, det var skog, det var mye mer skog. Jeg bare tenker at hvis vi beveger oss inn i krigstid, hadde dette stedet noen som helst tilknytning til noe? Ja. Lilly har trukket sin konklusjon og er klar til å fortelle Maria og Tommy hva hun mener er forklaringen på det uforklarlige. Hei, Lilly. Maria. Maria, ja. Hun starter med å fortelle om den eldre mannen hun fornemmet aller først i gammelstugget. Og jeg opplever at han har et eierskap til dette huset. Eller kanskje hele eiendommen. Jeg hadde vel en opplevelse av at han
egentlig vil overta hele stedet, ha dere ut. Ok. Det føles sånn ut, da. Det føles sånn ut. Ja. Ok. Og jeg, når jeg var på soverommet deres, så opplever jeg en veldig sterk tilstedeværelse der. Mm-hmm. Og nesten som at dette er min seng. Det er min seng. Sier det dere noe? Ja, for vi har sett, begge to har sett en mannsskikkelse der oppe. Videre forteller Lilly om fornemmelsen av kvinnen som hun mente bar på et barn. Inne på barnerommet, som hun bøyer seg over senga der, at hun står der inne og liksom må passe på barnet. Veldig viktig å passe på barnet. Men ungen vil ikke sove i den senga i hele tatt, hun? Nei, for hun ser. Det eneste, hun kan sitte og leke seg i senga si hvis jeg sitter ved siden av henne og bare ser ut i rommet. Da kan hun leke seg, men det er ikke aktuelt å sove der. Klarer Lilly å få fenomenet til å opphøre, kan mye tyde på at det er en sammenheng mellom hendelsene og personene hun fornemmer. Det gjør hun ved en såkalt balansering. Jeg, Lilly, ber om hjelp til å balansere feltet i dette huset og eiendommene rundt, at ting kan flyte i deres hverdag, uhindret av den motstand som dere har erfart. Så jeg sier amen til det, og takker for hjelpen. Spørsmålet nå er om noen av Lillys beskrivelser stemmer overens med historiske fakta. Før vi tar for oss personene hun beskrev, tar vi turen til Gausdal historielag, som kan fortelle mer om området hvor Ringen camping ligger i dag. Ja da. Det bildet jeg fikk var så veldig annerledes. Nå er det jo moderne, men at det var tomt der, det var skog, det var mye mer skog. Hvordan var det opprinnelig så ut i Elvegata? På et eller annet tidspunkt på slutten av 1800-tallet så begynte det å komme en del som satte opp noen små stuer der, og som stuer og fikk et blandet miljø med veldig mange små hus. De fleste av dem hadde ikke noe eiendomsrett der de bygde. De bare på en måte tok seg til rette og satte opp huset sitt der på nærmest i veikanten opp til fjellet da. Ja. Vi får rede på at det på begynnelsen av 1900-tallet ikke fantes noen store bruk i området, og at de fleste av de som bodde her var understøttet av fattigvesenet. Så det var ikke de mest velbeslåtte som bodde oppover der til å begynne med. De bare fikk se en liten temmerstugge fra en eller annen gal og kom i gang. Når det gjelder Lillys fornemmelser med forbindelser til krigen, kan historielaget bekrefte at det var stor aktivitet i Gausdal i krigsårene. Med flere slag og mange fallende ved Segelstad bru, som ligger 6 kilometer nord for Ringen camping. Men tyskerne var mye tettere på enn det, kan Birgit fortelle. I nærheten, et par kilometer ifra Elvegata, ble nok tyskerne beskutt i Kråbørsgrenna. Og tyskerne ble nok litt hissige, så de gikk på et sykehus der. Og pasientene ble jogget ut barbeint og stilt opp mot et vognskjul og skulle skytes. Både pasienter og folk på garden. Men det var da en dame, fru Sæther Larsen, som prøvde å snakke dem til rette, og hun lykkes faktisk. Hun kunne litt tysk, og så det ordnet seg etter hvert. Så den dramatikken avtok da. Ja. Lilly mente også at det ble drevet tømmerfløting i elva nedenfor Ringen camping. Det kan Per Audun ikke overraskende bekrefte. I tillegg sa hun at mannen i huset muligens hadde hatt en traumatisk opplevelse. Det er som jeg får opp informasjon at han var ute for en eller annen form for ulykke, om det skadet i en form for ulykke. Klart at det var en del personer som skadet seg, som klemte seg mellom tømmerstokker, og det var drukningsulykker forbundet med det.
klart å balansere på våte tømmerstokker, det er jo et, en gunst. Det var sesongens store helter, tømmerfløtere. Ja. Lillys beskrivelser stemmer godt overens med de faktiske forhold i området. Nå gjenstår det bare å se om vi kan finne fram til de hun identifiserer som Oddmund eller Oddgeir, Åste og det lille barnet. Ettersom vi med sikkerhet vet at huset til Maria og Tommy har hatt tidligere eiere, så sjekker vi med grunnboken for å få en oversikt over hvem det har vært. Det har bodd folk på tomta helt siden begynnelsen av 1900-tallet, og boligen har vært eid av samme slekt helt til Maria og Tommy kjøpte det for halvannet år siden. Vi kontaktet en av de tidligere eierne. Vedkommende kjenner hverken igjen skikkelsene som Lilly beskriver eller hendelsene i huset. Dermed ser det ut til at vi er på feil spor. Men når vi går nærmere gjennom grunnboka, ser vi at tomta er delt i to, og at den ene delen ble frikjøpt 9. juni 1960, for den nette sum av 4000 kroner. Og her ser vi tydelig at tomta er delt. Det som er markert med gult og utgjorde største delen av Ringen Camping før 1960, tilhørte altså en annen tomt. Når vi så undersøker hvem som eide denne tomta tidligere, oppdager vi noe spennende. Plutselig sammenfaller Lillys fornemmelser i stor grad med faktiske navn, hendelser og årstall. Men av hensyn til pårørende så kan vi ikke offentliggjøre denne informasjonen. Det har gått 5 uker siden sist vi var hos Maria og Tommy, og vi tar igjen turen til Ringen Camping i Vestre Gausdal. Da er jeg jo selvfølgelig veldig spent på om dere merker noen effekt av Lillys besøk. Absolutt. Det har blitt et helt annet hus å bo i. Verken mer eller mindre? Ja. Den minste ungen vår ville jo ikke legge seg i senga si i helt tatt. Men samme kvelden som Lilly hadde vært her, så la hun seg i senga si og 6:30 og borte var hun. Og sånn har det vært hver kveld siden. Og håper å si, hadde det fortsatt etter det som jo i og for seg nesten ble normalen halvannet år siden, så skulle du minst ha kjøpt et par TV-er til i løpet av disse 4 ukene. Hvordan er det med alt det tekniske problemet dere har hatt? TV-en merket vi dagen etter at Lilly hadde vært her, så var det litt sånn tull. Men etter det så har det ikke vært noen ting i hele tatt. Det er liksom sånn at det er bare snudd sånn, og nå fungerer egentlig alt sammen. Før så funket ingenting. Mm. Og alt av verktøy ligger på plassen sin. Ja, gjør det det? Mm. Vi har holdt på litt nå med både å tine opp rør ut i hytte og litt forskjellig. Og vi har funnet igjen verktøy der vi har lagt det fra oss. Ja. Så vi kan vel slå fast at her er det fritt for uvedkommende eller uvelkommende gjenboere. Her er det bare dere og turister. Ja. Nøkkelen til mysteriene på Ringen Camping ser ut til å ha blitt funnet. Fenomenet opphørte så å si i samme sekund som Lilly Bendriss foretok en balansering av energiene hun mente var årsaken. Den umiddelbare effekten ble ikke bare merket av Tommy og Maria, men også deres 10 måneder gamle datter og TV-en på veggen. Det er det ikke bare vanskelig å forstå, men også å bortforklare. Takk for i kveld. Har du opplevd noe lignende og lurer på hva sammenhengen kan være? Ta kontakt med oss på våre nettsider.